Missing someone, but with all your arms. Nå jeg på vei for å møte en kvinne som har en veldig spennende jobb og et veldig spennende yrke. Hun har et yrke som kanskje ikke vanlige kvinner har. Mange trodde at denne kvinnen var en mann. Jeg skal møte en kvinne som har et veldig unormalt yrke. Mange av dere fra Oslo vet kanskje ikke hva dette yrket innebærer engang. Denne kvinnen jeg skal møte er mora mi, og jeg skal lage en serie hvor jeg er bonde. Altså, sorry den dramatiske starten. Jeg måtte bare få det til å virke litt spennende her. Ikke at det ikke er spennende, det er ikke det jeg sier. Jeg er nå på vei til mitt barndomshjem, holdt jeg på å si, der jeg har bodd mesteparten av livet mitt. Nemlig på en gård der mamma og pappa bor. Jeg skal nemlig lage en serie på kanalen hvor jeg prøver å være bonde. Jeg vet ikke hvor mange episoder det kommer til å komme, men jeg skal i hvert fall prøve å være en bonde, og jeg skal prøve å utfylle disse kravene. Så i dag, det som står på bondeplanen i dag, er først en middag, en ordentlig bondemiddag. Tre, så skal vi ut og løfte halmballer. Eller som vi sier i det, halmballer. Skal løfte litt halmballer. Kjøre litt traktor kanskje, få tatt ut dysa pumpa på den jævla traktoren. Så heng med! I dag blir en spennstig dag, og jeg håper dere liker denne serien. Og det her blir spennende, og det her blir... Det blir meg, det blir chubby, ikke sant? Og litt chic. Jeg er gira! Woo! Dagens arbeidsplass. Dagens sjef. Sjefen er så grei at du lærte favorittmaten min. Første steg for å være bonde, spise god mat. Nå har jeg fått meg en outfit. Jeg har på meg russegrenseren min, som er drittstøy. Og, altså det sier at jeg er russ igjen. Det er en arbeidsbukse fra felleskjøpet. Nå skal jeg ut i verden. Det er kaldt i dag, altså. Hva skal vi nå? Nå skal vi ta inn halmballer til grisene. De har noe lærkninger. Det står helt skjevt, jo. Det gikk skjevt, så fremtiden min. Det vi gjør nå er det at vi tar og flytter halmballene som pappa kommer og henter. Vi gjorde og setter her. Det blir vanskelig å filme det profesjonelt, men jeg skal prøve. Det er bare en smakebit på hva å være en bomme er, Asbjørbake her. Dette er rann. Jeg kan vise en ting jeg synes var veldig gøy når jeg var liten. Når jeg var liten så hoppet jeg mye høyere her. Fun fact, puskatten min fant vi, mamma fant den, inni halmbånden her. Han lå bak her, og her, mysteriekammer til grisene! Hei, hei! Så om dere vil se en episode hvor jeg er i grisehuset, lik videoen. Det kommer uansett. Der er pappa hans Ivar. Lemper handballer som vi skal sette opp her inne. Det er mye handballer, altså. 200 stykken, hvis du kan få farta litt. Her står vi, for allerede ferdig. Han sier, hva sitter vel på opptraktoren, ja? Få farta, han sier, hva er det? Du går jo treglende snegler, jo. Nei, nå kommer de utenfor her.
under der så det biorest, som avfallet til grisemøkken. Men det jo det at de henter grisemøkk her fra kjelleren under grishuset, og blander de med halvparten matavfall ut på Greve biogass, og så lager de biogass av det, og så får vi det som blir tilbake når biogassen er ferdig, det får vi tilbake. Det ligger der ute. Til å sprøyte på jordet, eller til å gjødsle jorda med. Ikke helt dum, vet du. Det jo tak. Ja, ja. Presenningen, ja. Det bare vann som oppå der. Her mistet vi vår kjære puse. Spot, we miss you. Jeg synes du kan kjappe dere litt, for vi er ferdig lenge før dere kommer. Hva skal vi gjøre? Ja, da skal vi ta en halmballer til grisene. Hvor mye får jeg? 5 kroner i timen, eller hva? Du får ingenting. Smack that bitch. Åh, fint å se om mannfolk har jobbet. Gjør det noe nytt ut av seg? My beautiful tractor in the sunset. Finns jo mer romantisk. Bonromantikk. Så det vi har fått til nå, gutter, det er å vi har stømpet alle de her. Og nå skal jeg pelle meg inn i traktoren og jobbe litt videre. Snakk altså, alt er etterkaffe. Og det er det vi sier her på landet. Work hard. Or eat rått kjøtt. Det viser han Sivar, en såkalt mobilavhengig tufs. Der er. Sitter på telefonen. Mens vi andre jobber her på gården. Altså, noen ganger så er det viktig å få seg ordentlig mannfolk som barn, som bare gjør litt mer annet arbeid. Here you can see an otter in his right habitat. Hey, løpegutten, gjør noe nytt av deg. Gjør noe nytt av deg, jobb litt da. Gutta, du er ekstremt viktig å gi alt. Ta med gården du liksom. Tror jeg tar over gården selv, ja. Det er yndlings-Anna til pappa. Anna, heter han. Anna Hancock. Det er hun der... Nei, hun... Gunilla. Hun der var ellers. Og det er en ting som gjelder på gården. Eat, sleep, kjør traktor, repeat. Let the fun on the farm! Det er vi en
tanke. Det er ikke noen pauser her på gangen. Vi skal ut og jobbe, ut og leve. Og den maten vi spiser, den fikser vi selv. Hei! Så stolt av henne. Vi er snart ferdig med andre rass, vet du. Tenker jeg på tide for oss arbeidskall her og gjøre jobben. Da tenker jeg vi ses til middag. Working lady. Og sitter jeg med siste rass som jeg har. Da er vi ferdige. Sånn her ser det ut. Er du fornøyd med innsatsen her, spørsmålet? Det er på dette. Ja, hva synes du? Hva gir du meg fra en skala til 1 til 10? I penger? 0. Er du fornøyd? Hadde jeg vært en god bonde? Ja. Tusen takk for hjelpen. Følg med i neste episode av Jeg prøver å være bonde. Prøver å få arva mi.